folken! Hjertelig velkommen til Dyrblogg. I dag så vi på Spillexpo, og dette faktisk den sjette gangen jeg har kommet dit. Så nå får vi se hva Spillexpo har å tilby i år. Nintendo Switch. Oh. Spill og chill. Det ikke motsatt av chill og spill fra Command? Red Bull. Ja. Det skal play også på plass. Så man kan kjøpe gamle retrospill. Ja, ikke sansen for å kjøpe retrospill. Men det kan også friste å bære, da. Ja, da det faktisk litt dråk fra Alvesen, altså. Så det jeg skal gjøre nå, det å gjøre noe i Pokemon Go. Hvis du ser her. Det har vært et sånt community-event, der jeg kan bare kan mange bra Beldum som dukker opp. Nå skal jeg faktisk fullutvikle den, altså. Men dessverre så har jeg ikke noe Lucky-egg. Metang. Så, neste. Yeah, another ground. Mobilspill som kommer fra Gungan. Så ja, vi får bare prøve på det nye spillet. Til Spillexpo. Det var ekstra omganger altså. Mellom Ronny og Ilias.
i Nord-Norge. Og for å snakke litt om det, og om spillet de har laget, så har vi fått besøk her fra Andøya Space Center. Ta godt imot Fredrik. Nå, det at vi skal spille Overwatch, og han har faktisk aldri spilt det før, så dette skal bli spennende å følge med. Wow! Har du noen Pablo? Det? Nei. Til mobilkamera fordi at videokameraet mitt gikk tom for batteri, men spillet gjorde. Det har vært et bra spillexpo, men jeg litt grann skuffet fordi at det ikke noe flere enn mindre stands enn i fjor. GameStop er ikke der, Sony PlayStation er ikke der, GameStop er ikke her. Det er ikke Nintendo heller da, men det synes jeg er veldig skuffet altså. Men, ja, vi får håpe at det blir bedre neste år. Nå skal jeg bare dra hjem, og så får jeg sette i gang Switchen. Martin har kjøpt et spill som jeg har lyst til å prøve, men jeg har ikke kjøpt noen spill altså. Ok. Da avslutter jeg. Jeg skal også filme unboxing som kommer etter bloggen fra Spillexpo. Da får jeg bare ønske dere en fin dag videre, og tusen takk for at dere så på denne bloggen fra årets Spillexpo 2018. Vi ses i en ny video. Ha det bra.